tells my 13. There was two kids who entered a building they never had to enter. Ja, men han sa jo det at vi kunne kanskje være der da. Å, han gjorde det? Ja. Så bra. Men jeg er litt usikker på om liksom, vi har noe sted å være og sånn siden, ja. Siden foreldrene sa hjemme og sånn. Ja, skjønner. Så da må vi kanskje finne noe, et annet sted. Ja, for det er litt dumt å spørre hjemme. Ja, det, blir litt... det er det jeg tenkte på. Det ødelig litt. Men, oi. Er det noen hjemme egentlig? Skal vi gå inn eller? Ja. Vi ser det da. Ok. Gå for fri. Bra. Herregud. Nei. Det var litt spenning. Wow. Herregud, er du død? Hallo? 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 Å, fader var død. Fader. Hallo? Å, fy fader, det noe med deg. What's happening here? Did just Superman come and kill this guy? I don't know. But you will find out in the next episode of Why Did You Enter Dad's House? I'm just kidding. You will see it right now. Eddie! What the hell are you doing? Who are you? Eddie!